今天我们吃全鱼宴，就是前两天我老公出海钓鱼的时候，钓了这么一条怪鱼上来，大家都说这个可以吃，所以就趁着周末妹妹过来，我们把它给解决了。这鱼处理下来可以吃的都好多啊，这么一大块肉，哇，看这么大一块，这是它的软骨，然后这是它的鱼干，鱼肚有这么大，上面还有一些骨头，等会来把它处理一下。这鱼肚先加点面粉来洗，好厚啊！昨天我们拿弄出来的时候，里面还有很多小鱼，但小鱼都是不能吃的，看着状态不是很好，要全都把它扔了。哎呀，好脏！上面的这些膜都要给它去掉，然后腥味会很重，洗到这样白白的就可以了。这个肝也要把里面的这个血管啊什么都给它处理一下，把全部都取掉。这种东西我们也是第一次吃，就幸亏我之前到网上来问一下你们，反正我们直接都扔了，根本不知道它可以吃。这个鱼肉我现在把鱼皮给去了，人家都不是很喜欢吃鱼皮。这真的都是纯肉，看到没？一点刺都没有。鱼肉我已经分好了，然后这个鱼块用来炸，这边鱼骨用来红烧，然后这边是鱼干和鱼肚，到时候用来炒吧。然后这个用来做水煮鱼，这是做的鱼片。我做一个这个炸鱼。给我公婆还有外婆这边打包两盒过去，让你们尝一尝。我公婆跟外婆住的地方离我们很近，我就这样直接走路给他们送过去。外婆现在是独居在一个小公寓里面，她本来还想留我住一会儿的，但是我今天确实是太忙了，就送去以后就先回去了。回去以后，我要先去温房摘一点食材。先过来这边摘一点辣椒，这个已经长得很大了。看我这下面这温房，这中间是四季豆，然后这边的葡萄，这边葡萄切好。这是上面这个大温房，这边有很多辣椒。来点这个紫色的。还有这个是特别辣的，它上面有这个纹路。非常辣。金条来两个。这些都已经陆续在接了。夏天长得可快了，再来一点点韭菜，自己种的青花椒也要来一点。这边是一些配菜和调料。鱼杂跟鱼骨先焯一下水，这个鱼骨焯水就只有这么一点，就把它跟那个鱼骨、鱼干一起红烧好了。先来做这个红烧鱼杂鱼骨。
然后再来一个番茄鱼。最后来做水煮鱼。可以开始吃喽。这个是鱼肚跟鱼肝，中间是鱼肉，右边是番茄。tomato market。 Yeah, it's tomato. Oh, yes. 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 Yes.Super. Men beina inne her. Hva er det der? Må fortsette å fiske. Så var det rent og mye fett. Hva er det? Den her er jo bare... Sein? Du kan spise som kvinner. Jeg klager ikke igjen. Hæ? Jo, den er mykk. Den er litt sånn forsjene kjøtt. Den er segne her, da. Den er mykk. Som frag.这个鱼肉会有一些嚼不动，有些地方不知道你们遇到过这种情况没有，是不是因为这个鱼太大了呀，大多地方还是很嫩的，就有些地方就像筋一样嚼都嚼不动，像这个你试一下这个肝呀，他们说肝可好吃。什么鱼肝？不是那个是鱼肚，鱼肝是另外一种，找一下吧，里面很多鱼肝，有点这边这个是鱼肝，这下面哦，没有这个，这也不是，这个应该是，这个是鱼肝，那是鱼肚，这个小的，这个看见没？这是鱼肝，尝一下这鱼肝。他们说鱼肝可贵了，可好吃了。这里还有。我尝一下。怎么样？螃蟹的味道。螃蟹的味道，蟹黄的味道，有一点。就是。给妹妹挑点那个鱼肝，让她尝一下鱼肝。土的。鱼肝跟鱼肚都给他来两块吧，这个我觉得他可能不太喜欢吃，就是少给他来一点。有鱼肝吗？有。好。Fisk liver。Skeptisk. Ja. Den er kjøtt med beina, kanskje? Leverpostei. Det smakte ikke leverpostei. 那个是鱼骨旁边的肉。那个肉就没那么嫩。Det er ikke så mye som vanlig kjøtt. Nei, som kylling, ja. Det var veldig veit. Du må prøve. Ja, den er mage. Ja, mage. Det betyr det fett, da. Nei, det er ikke fett. Det er bare sånn. Hud. Ting. Og jeg kan ikke tygge gjennom. Det er ikke så lett. Tygge. Du må tygge mye. Det er en seig bit. Det smaker ikke så mye, men jeg kan spise. Det er ikke sånn som den, liksom. Nei. Nå er det så bleksprut. Sånn sushi. Sushi. Jeg spiser det. Det er bare sånn gummi. Det smaker ikke veldig mye, men andre prøver det da. Du må prøve å leve også. Potet. Leve. En så liten bit leve, men en stor liten leve. Jeg vil ha tjene den igjen. Jeg får ta den først da. Ja. For det er poteten. Potet etter hvordan den smaker. Den er mykk. Den er i hvert fall mykk. Er det sånn leverpostei? Det er leverpostei konsistens, ja. Ikke helt smaken, men... Det er lever. Ja. Det er litt smaken leverpostei. Men du har ikke spist fiskelever før? Jo, hva var det jeg fikk servert som du sa var så godt? Torsklever? Det var øye? Nei. Fiskekinne. Skinn, ja. Fiskeskinn. Det er helt rent hvitt. Ja, det er jo kjøtt, som er med smak. Ja. Ja, eller lever. Ja, det er lever. Er det? Eller lever. Mage. Er det mage?
鱼肚。Det gott. Det är gott. Det är gott. Det är gott. 这个肉它靠近骨头的地方就有一点点像牛蛙的那种口感，但是外面的就很嫩，这肉其实还挺好吃的。那是什么鱼？啊，也好，这个鱼肚的话就有一点点不好嚼，我不是特别喜欢吃这个。哦哟，那两个东西中了是？鱼干特别好吃。Smaksmässigt så är det gott. Men tror jag för folk som inte tacklar något som är seigt så är det inte lika bra. Men vilken tycker du bäst? Självklart. Med tomat. Men också har jag säkert för att det betyder något. Har du spist tofu? Ja. Tofu är gott. Och speciellt, det finns säkert kärnbränning med en kaminbygg. Nej. Om man önskar det. Produktionen. Vi kommer att stoppa så länge, så hänger det så långt detta. Ja. Problemet med Tina, liksom man ska låsa ner allt. Det lærer null. Bare kjem med meg. Null. Bra. Ingen produksjon, nesten. Bare i 2 år. 3 år, snart. Det er jo sykt. Så du fanns jeg, hvor det du har til? På kjernen. Hvor som da?甜的，你都吃饱了，这鱼好不好吃啊？你觉得？这个好吃还是鳕鱼好吃？鳕鱼好吃。真的？啊。为什么？觉得这鱼挺好吃的呀。你觉得？呀。你觉得这个挺好吃？我觉得挺好吃的，就是有一些肉它有一点点嚼不动，但大多数肉还是挺嫩的，觉得比鳕鱼好吃，而且它没有刺，它也不会碎。把花椒吃，不能浪费哦。我们自己种的花椒。啊，就是。你麻？麻不麻？哎，好麻哟！